etikk og religion og faste, og vi nærmer oss påske. Det er så mange greier som kan ende opp med å bli vevd inn i hverandre. Jeg går rett på sak, og så skal jeg lese dagens bibeltekst. Det som har skjedd før denne teksten her kommer, det er altså at Jesus nettopp har vekt Lazarus opp ifra de døde. Så står det at mange av de jødene som var kommet til Maria, og som hadde sett dette, altså at Lazarus ble vekt opp fra de døde, de kom nå til tro på at Jesus var Guds sønn. Men noen av dem ble provosert av det som hadde skjedd, og gikk av sted til fariserene og fortalte hva Jesus hadde gjort. Da kalte øversteprestene og fariserene sammen hele det jødiske råd for å diskutere hva de skulle gjøre. De sa, «Hva skal vi gjøre med denne Jesus? Han gjør så mange tegn og under. Hvis vi lar ham fortsette på denne måten, vil alle snart begynne å tro på ham. Da vil vi miste all innflytelse, og romerne vil komme til å ta fra oss både Jerusalem og den tilliten vi har hos folket. Men presten Kaifas, han som var øverste prest dette året, ble fylt av en profetisk ånd. Og derfor sa han til dem, dere forstår ingenting av det som nå skjer. Det er bedre for oss alle at ett menneske dør, enn at hele folket skal gå fortapt. Dette sa han ikke av seg selv, men siden han var øverste prest, lot Gud han profetere at Jesus skulle dø for folket. Han profeterte også at Jesus skulle samle alle dem som var Guds barn og som var spredd rundt omkring. Og han skulle gjøre dem til ett. Fra den dagen var de religiøse lederne fast bestemt på at de skulle få Jesus drept. Ja. Jesus gjorde det han var sendt for å gjøre. Vise mennesker hva Guds rike innebar og innebærer. Blant annet at døden ikke er siste stopp i et menneskes liv. Og når den fortellingen om Zacchaeus blant annet er tatt med i Bibelen, så er det fordi at det var en masse vitner som så det som skjedde. Jeg er fullt overbevist om at Bibelen er Guds ord. Det som står der er sant. Men her har vi altså med politikk å gjøre, der det handler om å mele sin egen kake. Så når Kaifas si det han sier, så er det ikke først og fremst fordi at han er så veldig opptatt av alles beste. Han er nok som folk flest opptatt av sitt eget beste. Men Gud bruker oss, uansett hva vi er opptatt av, for å få fram sitt syn, sitt ord, sin vilje. Grunn litt på dette. Les den teksten flere ganger. I dag så leste jeg fra Hverdagsbibelen. Så når Johannes skriver som han skriver, så ligger det litt ironi i det. Når Kaifas sier det at det er bedre at én dør for hele folket, enn at folket går til grunne, så visste ikke Kaifas, så skjønte ikke Kaifas dybden i det Jesus gjorde. Han skjønte ikke at hele folket ville gå til grunne ved å ikke tro at Jesus var Gud i menneskeskikkelse, med ett eneste mål, å vise menneskene hva det innebærer å være en del av Guds rike. Nå er det ditt valg. Ha en velsignet, flott søndag.